it's an honor to sing for you this afternoon. I was asked to sing a song in Norwegian, and so I'll sing to you one of my favorite Norwegian songs. It was written about an era in Norwegian history where ordinary Norwegians were actually struggling. They were fighting for their basic rights. It's not that long ago. And to me, it is a song about the right to dream of a better tomorrow for yourself and to fight for a better future for your children. It's called Drømmen om Morrada'n. Det finnes små folk av mange slags sorter som kan trenge ei hang vinterstid. Det håpet og drømmen som skorter, og til trøst pleier storfolk å si. Den som lever på bånd uten penger, skal i himmelen høyest på strå. Spør meg, tror jeg drømmen han trenger gjelder livet på jord, her og nå. Drømmen om morgendagen kan aldri stjæles fram. En gnist vil flamme opp til sist. Solskinnet, rim, frost og gufs og sne vil fly, og hverdag blir som ny. Det kommer en vår hvor småen der går i fjellklare vind og suger luft. Me.